Hei sånn, litt sånn torsdags formiddag video her, ja, tenkte det, måtte sjekke noe nytt utstyr, og da må jeg gjøre det live, det mye bedre det, for da kan det gå inn og se om det fungerer. Så det jeg tenkte skulle smake en ost, en skjevr, sesongen var tydeligvis ikke helt slutt, men... fant noe igjen her en dag som jeg tenkte at nå det på tide å smake den. Den ser slik ut. Fransk med aske. Og som dere ser så ser den ut som en firkløver. Likheten er jo eksepsjonell. Så kunne ha lurt meg da for å se det sånn. Men den heter Le Trèfle. Og trefle betyr kløver, eller firkløver da. Og den heter litt mer sånn bestemt Le Trèfle du Perche. Kommer fra et område vest i Frankrike, liksom sånn nord i Loire og sør i Normandie. Akkurat i grensetraktene der. Litt nordøst før det på en måte går over i Bretagne. Så hvis dere vil være veldig sånn spesifikt, så er det fire departement i Perche. Det Orne, det ligger i Normandie. Og så er det Eure-et-Loire og Loire-et-Cher, som er i Centre-Val-de-Loire. Og så er det Sarthe, som er region Pays de la Loire. Så vet dere, Pays de la Loire er helt i vest. Så, da vet dere sånn helt nøyaktig hvor den blir laget da. Moulalouche, altså den er øst opp. Nå viser jo jeg liksom sånn... skal vi se her, et eller annet som ikke stemmer. Der ja. Ja, sånn. Den er øst opp slik og over i form. Da er den Moulalouche. Louche er da en øse. Ja, sånn. Så vi har på kjøkkenet. Så, og da betyr jo det at, at ostmassa, altså koagele, er på en måte helt fint som en pudding. Og så bare tar man og øser den. Den opp da, kanskje det kutter bittelite grann opp, men det er ikke mye. Så sånn er det. Ja, sånn, eller centré, så det står på fransk, det betyr at den har aske. Og det er jo la fromage da, så hun har selv om det er le trefle, ja, som du har kjent, så fikk det opp litt grammatikk. Så vi kan nå se på det her, hvordan det fungerer, vi kan nå se noe slik først. Den er ganske fast blitt nå, for den har leie litt i mitt kjøleskap, og som dere ser så har den på en måte kommet langt i modningen, så den har bare sånn fin, liten, skarp eller hvit kjerne i midten, og så er det på en måte her er det modnet, så den er ganske fast på utsiden. Så da er jo spørsmålet om den er veldig skarp eller ikke, det vet jeg. Så, men den her er nesten så fast at du kan raspe den over et eller annet. Så, men det er jo flott. Det er jo andre oster som er sånn, altså trotte for eksempel, kan du få helt fersk og over i på en måte litt sånn golfball-aktig. Så det er jo en fin ost å prøve, for den kommer i veldig mange modningsgrader. Det vet jeg ikke om den her gjør. Så, her. Ja. Geit. Faktisk ganske bra med syre, til tross for at den er forholdsvis moden. Ja. Salt. Ganske godt uttrykt salt, men fint integrert. Så det gir på en måte smak, og ikke bare sånn at her var en saltbombe. Men den har salt.
Du kan jo se at den begynner å komme mot kysten, så den kan ha litt sånn innvirkning fra havet. Ja. Jeg har kjøpt i Norge den her. I Oslo. Så. Veldig fin. Moden skjev. Av og til er det fantastisk godt. Vinmessig, normalt så vil jeg ha drukket Sauvignon Blanc. Kanskje over på Muscadera, den er så langt best. Den her vil jeg ha gått på en fin, tørr Chenin Blanc. Chenin Blanc. Det vil jeg ha gjort. Den har mer fylde. Litt mer kraft. Sauvignon Blanc blir spiss for syrete til denne osten her. Hadde den vært fersk, så hadde det vært greit. Muscadé, fantastisk hvis den er surli. Så er jo det bra, så du kan godt prøve det. Altså, men for meg blir det litt mer sånn skalldyr, og igjen ferskere skjever. Så, men det har jo gått. Veldig bra. Ja. Nei. Men det var for så vidt det jeg hadde lyst til å si. Le Treffel. Det er en gårdsost. Skal vi se. Hva de sier her. Fabrikation. Fermier. Rieur Saint-Val de Loire. Normandie. Pays de Loire. Oh, ja. Det står ikke produsenten. Det har jeg en annen plass, men det husker jeg jo ikke. Da, for det er en gar. Jeg hadde dette systemet her vært litt enklere å vise kart, så skulle jeg vise dere akkurat hvor det kommer fra. Men dere kan jo se sør-vest for Paris og øst for Bretagne. Så rundt omkring der. Ganske stort område, sånn sett, og ut mot kysten til dels, og ganske langt inn i landet. I Loire-dalen, og det går jo frem av, i forhold til at det var Sandre også. Og Sandre Val de Loire, Ør-et-Loire, da er det jo for så vidt et stykke. Ja, så har ikke du vært Loire, vært der jeg ser, dra på et tidspunkt, der er vann i elva, da er det så mye mer charmerende, masse flotte slott. Fine områder man kan besøke. Det er jo Frankrikes hage Loire, så det er jo frodig og fint. Og det er en lang dal, og en lang elv som enda opp, det starter da, langt opp mot Auvergne, ikke der du skulle tro at den startet. Så sånn er det. Men det var det. Le Treffel. Ha en fin dag.